decision to ease off in her own effort to give her the time to take a drink. Anne Dorthe og Elises crib. Yay! We're going under, there's nothing we can do. The final hour before we let it go to rest. It's such a heartbeat pounding in your chest in this store. Nå har vi spist frokost, og så skal vi ha lagmøte før etappen i dag. Klokka er 9:30, og vi starter 2:30. Her har vi da mitt rom. Veldig ryddig, faktisk. Her ser du. System. Er det en pre-pancake? It's a pre-pancake. Ja, de volgende ploeg die we aan jullie mogen voorstellen is met het team van Noorwegen, dames en heren. We stellen van jullie voor met het nummer 181. Information from our team in the radio to tell her that these three riders were coming up behind. So it would have given her the chance to be able to, you know, make that decision to ease off in her own effort, to give her the time to take a drink or a gel and have that energy to jump in. She might have just sat on the back for a few turns, but now she is rolling through and hopefully she can stay there because this could be a really great opportunity for the Israeli rider. You can see now the team of Norway also contributing to the chase. They've got Mia Bjørndal for to start at 19th at 23 seconds. Anne Dorthe Eastland is 16th at 21 seconds. And Emily Mobo, 39th at 37 seconds. On the front with Norway and the Trek Segafredo team, you can see here, just defending now for Ellen van Dijk, who took that opening stage win. Thank you.
wait to the finish. She knew she couldn't take the likes of Lorena Wieders and Lotte Capetti to the line. She had the legs. Canyon Schramm have ridden so well all day, and it's great to see Eleni Amilusic, who works tirelessly as a domestique for most of the season, take that victory today. And now the sprint starts for the minor placings. Prusher there for S-Bike Stoltini in that silver jersey as De Wilde and Sana Kant, it looks like, comes through to take the bunch sprint there. So Sana Kant. Ingvild, vår beste I dag. Hvordan gikk det? Det var seigt, men veldig gøy. Det var tipp-topp lagkjøring. Ja. I dag kanskje vårt beste løp som lagkjøring. Det var skikkelig artig. Vi satt med i gruppe 2. De var en gruppe foran på 5. Og så kom du 6 i gruppe 2 da. Etter opptrekk av Mie og meg. Så det kunne vært bedre, men det kunne også vært verre. En god start. Men her kjører vi da. Jeg får dokumentere den jævlig dritten her. Også, men si meg, har du vært innom tornebusken? Ja, jeg bare sjekket lite rann på de der. Hoppa innom meg også. Hello! Her har vi Hanne Langer, Låre Langer, Feeder. Botanisk hage borte her. Bra jobba! We're going under, there's nothing we can do. The final hour before we let it go to rest. It's such a heartbeat found in your chest in this store. Oi, oi, oi! Vi snakker jenter! Ok. Hei! Velkommen til Anne Dorthes Shining-hjørne. Så, som dere ser nå, så sykkelsko skitatt. Og briller. Jo, der ser dere. Det er viktig at det er clean, så har jeg faktisk med meg mikrofiberklut og en spray for sykkelsko og en for briller. Snart 10, så jeg kjenner jeg må spise litt mer, og så snakkes vi i morgen. Ja, det er rett og slett en afternoon snack. Altid. Her er det til og med pannkak med spekulos. Da du I gang med... Det jo rene... Boksekampen? Ja, apoteket her. Der har vi det. Her, nå vi klar for å... Gå ut I krigen. Da har jeg klippet opp 2 par. Sånn.
ting. Vi har hatt fire veldig gode etapper. Meget fornøyd. Jeg ser jo nedover. Du må spytte på sitt inn. Very, very beautiful water. Fish, you can fish here. Full of vitamins. Yes. Da vi ferdig med fire etapper på Lotto Belgium Tour. Det digg at vi gir oss og føler fortsatt at det kunne vært noen etapper til. Her status. Så for min del, for mine hender, så er det veldig bra at jeg har noen flere etapper. Hello! I'm fed up with changes. Come pick me up cause I just wanna see the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down. Could somebody wake me up? I don't wanna be here and let the world pass me by. 911, what is your emergency? Your face wherever I look, she's standing in the crowd. Nu är det coronatesting på gång. Yes. Och vi har fått spray antibak. Kan ni se ingen grimasa här nu? Du taper konkurransen her, eller? Å, kyla, ja. Er vi på siste stopp, eller nest siste stopp på resaen. Yes. Nå er vi i København. Nydelig solnedgang bak oss. Så nå skal vi ta flyet hjem til Oslo, eller det blir overnatting på meg i Oslo i natt. Og så siste fly til Værnes i morgen tidlig. Takk for at du så på vloggen her. Hei da!